på tur til Nordkapp. I flere hundre år har Nordkapp tiltrukket seg eventyrlystne mennesker fra alle kanter av verden. Med ett felles mål er å nå Europas nordligste klippe, som er på 307 meter over havet og stuper rett ned i Nordishavet. Nordkapp har i dag over 200 000 besøkende i året. Og midnattssola er å se fra midten av mai til månedsskiftet juli-august. For å gjøre besøket på Magerøya og turen opp til Nordkapp til en opplevelse, er det noen attraksjoner som kan være verdt et stopp. Tufjordutsikta. Fra Tufjordutsikta ses Nordkapphornet mot nord og Tufjord mot nordvest. På vestsiden av fjorden ligger rester av hvalfangststasjonen som var i drift på slutten av 1800-tallet. I dag er det bare hyttebebyggelse i Tufjorden, men før 2. verdenskrig var det mange fastboende der. Kirkeporten. Kirkeporten byr på en helt spesiell utsikt mot Nordkapp. Den naturlige fjellformasjonen som er formet som en bue i stein. Gjennom Kirkeporten ser man over Medfjorden til Nordkapp og den karakteristiske Nordkapphornet. Det er et populært turmål for turister og lokalbefolkningen på Magerøya. Hornvika. Hornvika ligger øst for Nordkapplatået og er den tidligere oppstigningsstedet for turister som ønsker å besøke Nordkapp. Det gamle kajanlegget og bygningen er i dag restaurert. Det var den gamle ilandsettingsstedet for turister før Nordkappveien ble åpnet i 1956. Det går fortsatt an å klatre opp de 307 meterne til platået på restene av de 1008 trappetrinnene som ble laget i 1880-årene. Nordkapp, Europas endepunkt, med globusen på toppen av klippen, som ble oppført i 1978 og er i dag et symbol på selve Nordkapp. Globusen markerer at du finner deg på Europas nordligste punkt, som en del av det kontinentale fastlandet, på 71 grader nord, og med rundt 2000 kilometer til Nordpolen.